Ja, skaperne av Paradise Hotel de er i gang med jakten på deltakere til neste sesong. Og programleder Triana Iglesias drømmer nå om en revolusjon på deltakerfronten. Hun vil nå ha en deltaker av en type som vi aldri har sett før. Og i den forbindelse så har du et forslag, gårdbruker fra Haldentraktene, Even Veten. Kan du komme? Ja, hallo. Kom litt nærmere. Ja. Even Veten. Ja, du har vært med alle programmene til nå. Ja, jeg bare mener at hvorfor skal de fly ungdommen hele veien til Meksiko hvert år? For å filme at de flørter og koser seg. Når du har minst like mye flørting og kos på en middelsgård i Østfold. Spesielt blant kaninene i Harepus Hotel. Ja, for du, altså, som jeg kjenner deg, så har du kanskje også med deg en videokassett med noe greier du har lagd. Nei. Men jeg brente en sånn videofil på en CD-rom. Og så ga jeg den til en eller annen her i området med langt hår. Ja, det er helt sikkert. Vi skal se på Even Vetens Harepus Hotel. Hvor det er pøking fra morgen til kveld. I forrige uke var det kaos da Stian endte på solo etter å ha blitt stukket i ryggen av Trine. Og det kom en ny kæll inn i huset, og det tok ikke lang tid før han og Angelica fant tonen skikkelig. Dette er Harepus Hotel. Det er parseremoni senere, og Gustav er veldig interessert i om Guri fortsatt vil stå med han. Kan jeg stole på deg, spør Gustav. Men det virker som Guri har en annen for øye. Hun er litt av en type, Guri. Virkelig dronninga av Harepus Hotel. PK har immunitet fra forrige ukes Pandoras eske. Så han slipper å svare på denne ukas Pandoras eske. Velkommen til Pandoras eske. Lå du med Mikke den første kvelden? Du, tenk å svare på det, Trine. Det er et veldig personlig spørsmål. Bare hold det for deg selv, du. Ikke håp å ikke bli ille berørt. Hæ? Er det brev, tenker Mikke? Ja, nå er jeg på tide med brev. Det er snart tid for parseremonien. Og alle... Hva? Trine og Mikke, nå har du fått brev. Neste uke på Harepus Hotel. Det er klart for parseremoni. Hvem er det som velger hvem da, tro? Dette har vært Harepus Hotel. Der alt kan skje fra morgen til kveld.